Da skal jeg snakke litt om lillehjernen, eller cerebellum, som det også heter. Det som er viktig når man snakker om cerebellum, eller når man leser på cerebellum, er å ha et kart over de viktigste synaptiske koblingene. Og da snakker vi da om mos og klatrefibre, som sender informasjonen fra resten av kroppen til cerebellum, slik at de kan bli integrert her og sendt tilbake til cortex cerebri. Jeg kommer ikke til å vise en slik diagram, men jeg kommer til å snakke litt om det, og snakke litt om generell histologien. Så hvis vi får opp noen navn, så er dette da cortex i cerebellum, eller cerebellar cortex. Dette er grå substans, selvfølgelig, som vi har i cortex. Dette blir hvit substans. Og dette er en av de kjernene vi finner i cerebellum, nucleus dentatus. Hva alt dette her gjør, det kommer jeg tilbake til. Men først for å se litt på strukturen i cortex. Cerebellum er bygd opp slik at vi har tre lag, et molekylærlag, korncellelag og plekyndifiberlag. Alt det hvite her, det er molekylærlaget. Alt det blå som ser ut som korn, er da korncellelaget, og det som løper inni her, det er da hvit substans. Så har vi også purkinjecellelag, og det er de som ligger helt ytterst her på korncellelaget, hvis vi ser litt på det nærmere. Så får vi kanskje en titt på det. Her har vi purkinjecelle, her har vi purkinjecelle. Og her har vi molekylærlag. Så er spørsmålet, hva har vi i de forskjellige lagene? Jo, i molekylærlaget der finner vi stort sett parallellfibre, altså aksoner, dendritter som tilhører purkinjecellene, og så kan man også finne stjerneceller og kurvceller. I purkinjecellelaget så har vi da purkinjeceller, og i kornlaget finner vi kornceller og golgiceller. Så det er veldig enkelt oppbygd dette vevet. Å skille på de forskjellige cellene, det er kanskje litt vanskelig, men man ser i hvert fall forskjell på purkinjecellene og korncellene, og da cellene eller aksoner som man har i molekylærlaget. Så må man ha en viss formening om hva som faktisk skjer i cerebellum. I videoen om Pons og Medulla oblongata så snakket jeg litt om disse synaptiske omkoblingene som skjer her. Nå skal jeg gå litt nærmere på det, men først la meg vise dere en nucleus, en av kjernene man har i cerebellum, og dette er nucleus dentatus. Kanskje ikke noe spennende å se, men det ser i hvert fall slik ut. Ok. Man har to typer afferenter som går til cerebellum, altså cerebellar cortex. Man snakker om klatrefibre, og man snakker om mosfibre. Så må man ha en viss formening om hva disse kontakter og hvor de kommer fra. Klatrefibrene de kommer fra olivia inferior, som vi husker kom, eller fikk input da, fra medulla spinalis, og sender videre klatrefibre som sagt, og kontakter purkinjeceller, som vi så her. Så olivia inferior kommer opp via da, nedre lillehjernestilk, sender purkinjefibre, beklager klatrefibre, som kontakter disse purkinjecellene. Så sender alle andre kjerner, utenom olivia inferior, mosfibre. Og det kan for eksempel være ponskjerne. Man har også flere undergrupper i ponskjerne, så det er ikke bare de, som sender mosfibre. Og disse mosfibre, de kontakter korncellene. Ok. Begge disse afferenter til cortex, de er eksitatoriske og bruker glutamin som neurotransmitter. Og det er slik at, nå går jeg veldig inn i detaljer, men hvis man slår opp i litteraturen, så står det at klatrefiberne, de sender signal om at det kan være feil i utførelsen av bevegelsen, mens mosfibre er mer sånn signaler vedrørende bevegelse, motoriske kommandoer og da hudstimler.
så det ikke så mye mer å fortelle om fibre, nei, om vevet. Det kanskje, jeg kan vise dere da, den der synaptiske omkoblingen likevel, og da ser vi her hvordan dette funker. Man har input fra mosfibre og da klatrefibre fra Olivia inferior, og disse kontakter da henholdsvis Purkinje-celler. Den for eksempel. Her har vi en klatrefiber fra Olivia inferior. Kontakter en Purkinje-celle. Og så klatrer også kontakter mosfiberne da korncellene. Og på engelsk kalles det vel granule cell, som vi ser her. Og legg merke til hvordan korncellen har disse parallellfiberne og sender ut flere aksoner som kontakter alle sammen. Så hvordan det egentlig dette involvert i på en måte denne sleifen jeg snakket om, om at det går og kontakter, at man får en slidesleife, altså at informasjonen fra cerebellum når liksom cortex cerebri? Jo, det skjer via nukleusene. Det slik at disse cellene som blir kontaktet av mosfiberne og klatrefiberne, de kontakter igjen altså cerebellare kjerner. Og da kan det være for eksempel nucleus dentatus som vi har her, som igjen kontakter øvre lillehjernestilk og så tilbake til cortex cerebri. Gjennom den, det heter vel cerebellotalamokortikale bane, i det de afferente til cortex kommer fra cerebellum til cortex cerebri. Så det var det jeg tenkte, eller som man trenger å vite om cerebellum.